Vi skal lage NRKs neste drama. Ja. Kan dere hjelpe oss? Hva skal det handle om? Hva sa det for noe dere skal lage? NRKs neste dramaserie. Dere må si hva den skal handle om. Det skal handle om. Vi kan finne på hva dere vil, altså. Noe action, noe intriger, kanskje. Ja. Noe kjemper om en gutt eller om en jente, eller hva en kriger om en livsperson, da. Ja. Ok. Hvem kriger om hvem? Han og meg kriger for eksempel om en jente, da. Jeg vet ikke. Ja. Hvor er vi igjen i den dramaen her? Vi er... Skoleballet. Skoleballet, ja. Hva sier dere til hverandre når dere krangler om jenta? Ja, det er dama mi der. Kom deg vekk, eller jeg heter så det. Ok, hva jeg sier da? Nei, jeg sier at... at... ingen vil ha det, jeg vet ikke. Og så kontrer du med... Hun liker meg, hun stirrer på meg hele tiden, og... Nå er det snart revyfester snart, og jeg stikker nok av gårde med noe da. Så det som skjedde forrige helg var ingenting? Forrige helg? Jeg har ikke sagt noe om det før nå, Joachim. Så. Nei, jeg har ikke sagt noe om det, men det skjedde, Erik. Hvem spiller denne jenta? Hvem er jente? Hvem vil du ha, Joachim? Jeg skal spille en jenta. Hvem som gjør det? Hvilken som helst jente egentlig spiller jo ikke så stor rolle. En NRK-personlighet? Ja. Karl Marie. Ok. Hva er det Karl Marie har på seg? En nydelig rosa ballkjole. Hva sier de første gang de ser Karl Marie? Hva vi sier? Hva sier dere i kor når dere ser Karl Marie i den kjolen? Ok, 1, 2, 3. Damn, så deilig! Sier vi i kor. Det er det vi sier. Og da svarer Karl Marie. Oi, takk, det var hyggelig. Kom og ta meg nå, Erik eller Joachim eller hvem enn det er. Så hun vil ha begge to plutselig? Ja, plutselig så skjer det. Hun har begge. Hva sier du for noe til gutta? Dere kan godt løpe rundt kvartalet første man får meg, eller noe lignende. Og hvordan reagerer gutta da? Nei, vi springer, vi spurter rundt kvartalet med en gang. Roper dere noe mens dere løper? Ja, Karl Marie er min. Karl Marie er min, for eksempel. Nei, det er den ikke. Hva skjer så? Hvem er det som kommer frem til Karl Marie først? Det er meg, det er meg. Hva sa du? Det er meg. Ja. Så begge, de er fortsatt uenige? Kommer samtidig. Ja, tydeligvis. Hvordan er det Karl Marie velger sin kjæreste helt til slutt? Blir vel noen kåringer på ballen og sånt da. Sånn at hun, kanskje en av oss blir årets, et eller annet av årets kjekkas, årets... Årets konge, og så blir hun dronningen, og så... Ble en råklining på en av oss, den som vinner den. Hva sier den andre, den som taper da? Nei, han blir jo selvfølgelig veldig skuffet. Han blir jo... Går på gråten og forlater ballet med en gang. Hva sier han da, i det han går ut? Vi hadde ikke lyst på henne likevel. Det er nok av damer ute i verden, jeg kunne fått. Da er det eneste vi mangler er en titel på denne dramaserien. Hva skal den hete? Hva skal den hete? Si det gjerne sammen. Kampen om Karen. Ja, men veldig fint. Tusen takk. Kjempebra. Bare hyggelig. Tusen takk. Ha det.